Gode landsmøte og kjære Trygve, der var du, ja. En fantastisk tale som talte til hjertet og til hjernen. Du gjør en makeløs jobb, som vi sier hjemme i Sogn. Jeg skal til litt alvorligere tema enn å skryte over deg, selv om det er kjekt. Vi har en verdensorden som er i uorden for Senterpartiet, og et parti med en internasjonal politikk. Spenningene vokser mellom øst og vest, men også i mange regionale konflikter. Norge må styrke forsvaret av landet vårt, og vi må sikre beredskapen nær folk. Totalforsvaret skal rustes opp reelt, ikke bare i festtaler. Senterpartiet skal sikre 2% av BNP til forsvar, og vi skal investere ikke bare i kapasiteter, men også i folk. Denne delen av forsvarsdebatten kommer vi tilbake til i resolusjonsdebatten. Men la meg slå fast. Senterpartiet er Norges forsvars- og beredskapsparti nummer én i Norge i dag. Og vi er temmelig alene i den ligaen. Vi må ikke bruke opp taletiden. La oss vite. Senterpartiet vil også at Norge skal være en god alliert i NATO. Fordi tryggheten vår avhenger av det. Men global sikkerhet har flere dimensjoner enn opprustning og krig. På høstsesjonen til NATOs parlamentarikerforsamling, NATO PA, snakket tidligere sikkerhetsrådgiver for US Intelligence Community i 30 år, Carol Dumman, om hvordan klimaendringer, selv om vi greier å holde oss innenfor 1,5%-målet, vil føre til destabilisering av samfunn og regioner, mangedobling av flyktninger, svolt, fattigdom og sterkt veksende migrasjon. Ved siden av atomkrig utgjør klimaendringene det største trusselen mot vår egen sivilisasjon, ved hennes konklusjon. Det var ikke én parlamentariker i salen som protesterte. Dagens framveksende klimakatastrofe må ses som et globalt sikkerhetstrusselmål som krever endring i våre tradisjonelle tenke- og handlemåter. Hvorfor? Fordi kamp om rent vann alt gir regionale konflikter og er spådd å bli den neste globale konflikten. Fordi flom og tørke vil gjøre store områder om til sjø og ørken, medan folketallet i verden øker til nær 10 milliarder i 2050, ifølge nyere FN-tall, vil dyrkbare områder og matproduksjon gå dramatisk ned. I NATO-PA-møtet er klima- og matberedskap nå sett på dagsordenen. For vi vet at matmangel destabiliserer samfunn i dag, slik som det har gjort opp gjennom mange revolusjoner i alle tider. Men på Stortinget er det klin umulig å få Høyre og regjeringen med på en slik debatt. Det kan jeg bare glemme. Landsmøte. I dag demonstrerer tusenvis av ungdommer for framtiden sin. Og blir oss ta ansvar og gjøre det rette grepet. Det skal Senterpartiet gjøre. Vi skal bli verdensledende på leveranser av teknologi utviklet de siste 10 årene, men nå til fornybar energi. Vi skal bygge havvindmøller. Vi skal sikre havet vårt, og vi skal sikre matberedskapen gjennom å øke produksjonen både til lands og til vanns. Det skal vi gjøre for å sikre oss i Norge, men det skal vi også gjøre i solidaritet med den globale familien. Det skylder vi våre etterkommere, og Senterpartiet skal ta det ansvaret.